Leksjon 1. Ideer for helgetur. Jeg tenkte på å ta en helgetur et sted, og jeg kunne virkelig brukt noen ideer. Hva synes du? Det høres ut som en fantastisk plan. Lenker du deg mot et bestemt reisemål, eller er du åpen for forslag? Jeg er ganske åpen akkurat nå, men jeg vil gjerne utforske et nytt og spennende sted, kanskje med vakker natur. Hva med en tur til fjells? Den friske luften og den fantastiske utsikten ville være perfekt for en avslappende ferie. Det høres tiltalende ut. Jeg kan tenke meg å gå tur på dagtid og kose meg ved bål om natten. Nøyaktig. Eller du kan vurdere en stranddestinasjon, hvor du kan slikke sol og nyte vannaktiviteter. Stranden er alltid et godt valg, spesielt hvis du vil slappe av og bare nyte lyden av bølgene. I tillegg kan du prøve noe lokal sjømat og utforske nærliggende attraksjoner mens du er der. Jeg elsker ideen om å prøve ny mat. Uansett hva jeg velger, vil jeg bare sørge for at det er en forfriskende flukt fra rutinen. Leksjon 2. Minner fra historietest. Husker du den historieprøven vi hadde i klassen? Jeg syntes det var overraskende lett. Ja, jeg husker det godt. Av en eller annen grunn trengte jeg heller ikke studere mye, alt bare klikket for meg. Det er interessant hvordan visse emner resonerer med oss, nesten som om materialet bare venter på å bli tilbakekalt. Definitivt. Jeg kunne huske hvert ord læreren hadde sagt i løpet av timene, noe som gjorde det lett å svare på spørsmålene. Det er en lettelse når du kan stole på hukommelsen din på den måten, er det ikke? Det føles som om all den innsatsen lønner seg. Absolutt. Jeg følte meg trygg på å gå inn i testen, med vitende om at jeg hadde beholdt så mye informasjon. Og de øyeblikkene når du skriver ned svarene og innser at du har fått riktig, er så tilfredsstillende. Ja. Det er en god følelse å se det harde arbeidet ditt gjenspeiles i prestasjonene dine, noe som øker selvtilliten din for fremtidige tester. Tross alt er det de erfaringene som hjelper oss å bygge et solid grunnlag for kunnskapen vår. Leksjon 3. Diskusjon om polarisering. Jeg har tenkt på temaet polarisering i landet vårt og hvordan det påvirker samfunnet vårt. Det er en så kompleks sak, er det ikke? Splittelsene ser ut til å vokse dypere for hvert år som går. Ja, og det er alarmerende å se hvordan forskjellige fraksjoner ofte nekter å delta i konstruktiv dialog. Det er virkelig urovekkende. Jeg tror vi må fokusere på felles grunnlag i stedet for forskjeller for å komme videre. Det er et flott poeng. Å finne felles verdier kan bidra til å bygge bro over gapene som har dannet seg mellom ulike grupper. Absolutt, og vi bør oppmuntre til åpne samtaler som har folk uttrykke sine synspunkter uten frykt for å dømme. Det er avgjørende for helbredelse og forståelse, spesielt i et så polarisert miljø. Jeg er enig. Bare ved å lytte til hverandre kan vi begynne å ta tak i de grunnleggende årsakene til våre splittelser. Ja, og å fremme empati er nøkkelen til å skape et mer samlet samfunn der alle føler seg hørt. Leksjon 4. Prosjektdiskusjon. Jeg ønsket å diskutere prosjektet du nylig fullførte, siden jeg syntes det var ganske imponerende og innsiktsfullt. Takk. Jeg setter stor pris på det, og jeg er ivrig etter å høre dine tanker om det. Hva skilte seg mest ut for deg? Dybden av forskningen du utførte var bemerkelsesverdig,
Det viste tydelig ditt engasjement og oppmerksomhet på detaljer. Jeg hadde som mål å dekke alle vinkler, så jeg er glad for at innsatsen fikk gjenklang hos deg. Fant du en spesiell del spesielt engasjerende? Analysedelen var fascinerende. Du ga et så klart perspektiv på implikasjonene av funnene. Det er flott å høre. Jeg ønsket å sikre at analysen ikke bare var informativ, men også tankevekkende. Det har du definitivt oppnådd. Jeg tror det kan utløse viktige diskusjoner blant våre jevnaldrende og utover. Det var akkurat jeg håper på, så jeg er begeistret for å vite at det kan ha den innvirkningen. Det er et vitnesbyrd om ditt harde arbeid, og jeg gleder meg til å se hvordan andre reagerer på det. Leksjon 5. Online markedsplasspotensial. Jeg er kommet over en unik online markedsplass, og jeg er nysgjerrig på potensialet for vekst. Det høres spennende ut. Hva er spesielt med denne markedsplassen som skiller den fra andre? Den fokuserer på å koble lokale håndverkere med forbrukere, promotere håndlagde produkter og støtte små bedrifter. Jeg elsker det konseptet. Det fremmer ikke bare kreativitet, men oppmuntrer også folk til å handle lokalt og bærekraftig. Nøyaktig. Med den økende interessen for etisk forbrukerisme, tror jeg den har en betydelig mulighet til å trives. Absolutt. Folk leter i økende grad etter måte å støtte sine lokalsamfunn og finne unike gjenstander. I tillegg virker plattformen brukervennlig, noe som gjør det enkelt for både selgere og kjøpere å navigere. Det er viktig. En sømløs opplevelse kan virkelig øke kundetilfredsheten, oppmuntre til gjentakende forretninger. Jeg kan se at denne markedsplassen blir et reisemål for de som søker unike produkter. Leksjon 6. Snackshopping. Så, bør vi kjøpe litt snacks også til filmkvelden vår? Det ville gjøre opplevelsen enda bedre. Ja, la oss få noen chips og småkaker. Det er klassiske favoritter for en koselig kveld i. Jeg elsker ideen. Hva slags chips foretrekker du? Jeg tenker på noe sprøtt og smakfullt. Jeg er en fan av potetgull, spesielt de med litt krydder. De gir et fint spark. Flott valg. Og for småkaker, foretrekker du sjokoladebiter eller noe annet? Sjokoladekaker er min svakhet. Det er ingenting som er som varme kaker fersk ut av ovnen. Jeg kunne ikke vært mer enig. De passer perfekt med et glass melk eller til og med litt iskrem. Det høres himmelsk ut. Det vil være den perfekte godbiten å nyte mens vi ser filmen vår. Absolutt. La oss sørge for å få tak i alt vi trenger, slik at vi kan unne oss skyldfri. Leksjon 7. Vikinglegender. Har du noen gang lurt på vikingene og hvordan de innpodet både frykt og fascinasjon i hele Europa? Absolutt. Vikingene var en bemerkelsesverdig gruppe fra den nordlige delen av Europa, kjent for sine utrolige sjøfartsferdigheter. Faktisk tillot langskipene deres å reise store avstander, rade og handle på tvers av mange regioner. Det er fascinerende hvordan de klarte å navigere slike forræderske farvann med så presisjon og ekspertise. Ja, og deres rykte for å være voldsomme krigere bidro absolutt til mytene og legendene som omgir dem i dag. De var imidlertid ikke bare krigere, de var også dyktige håndverkere og handelsmenn, som ofte blir overskygget av deres mer voldelige historie.
Det er sant. Deres evne til å tilpasse seg og trives i forskjellige miljøer sier mye om deres oppfinnsomhet. Det er interessant å tenke på hvordan arven deres fortsetter å påvirke populærkulturen og vår forståelse av historien. Definitivt. Historiene om deres eventyr og erobringer fanger fortsatt vår fantasi, og gjør dem til tidløse figurer i historien. Leksjon 8. Hestekonkurranser. Har du hørt om de spennende konkurransene som involverer raske hester og pløyekonkurranser? Ja, de konkurransene er fascinerende. De tester virkelig styrken og stabiliteten til hestene, og viser frem deres utrolige evner. Absolutt. Det er utrolig å se hvordan disse hestene kan manøvrere seg gjennom tøffe forhold med slik ynde og kraft. Jeg elsker hvordan disse hendelsene fremhever båndet mellom hestene og deres trenere. Det er et sant bevis på deres harde arbeid og engasjement. Definitivt. Det handler ikke bare om konkurransen, det handler også om teamarbeidet med å forberede hestene på slike utfordringer. Og atmosfæren under disse arrangementene er elektrisk. Spenningen fra publikum øker spenningen i konkurransen. Ja, du kan virkelig føle energien i luften mens alle heier på favorittkonkurrentene sine. Det er en vakker feiring av rideferdigheter og tradisjon som bringer samfunnet sammen. Jeg er enig. Å se disse konkurransene kan inspirere til en dyp forståelse for historien og kulturen til hestetrening. Leksjon 9. Forslag til betalingsplan. Jeg ville snakke om betalingsplanen for prosjektet vi diskuterte. Jeg synes vi bør foreslå å dele den opp i 3 like store deler. Det høres ut som en rettferdig tilnærming. Det vil bidra til å administrere kontantstrømmen effektivt for begge involverte parter. Nøyaktig. På denne måten kan den første betalingen dekke forhåndskostnader, mens påfølgende betalinger kan knyttes til milepæler. Jeg liker den ideen. Det sikrer at begge sider forblir forpliktet til prosjektets fremdrift og tidslinje. I tillegg bygger det tillit, ettersom klienten kan se at arbeidet fullføres før full betaling. Absolutt. Det er en vinn-vinn-situasjon som kan fremme et sterkere arbeidsforhold. Jeg tror denne strukturen også kan gjøre det lettere for klienter å budsjettere deretter, og redusere enhver økonomisk belastning. Det er et flott poeng. Tydelige betalingsbetingelser kan føre til større tilfredshet og færre misforståelser. La oss ferdigstille dette forslaget og presentere det for kunden. Jeg er sikker på at de vil sette pris på fleksibiliteten. Leksjon 10. Omfavne omtenksomhet. Det er viktig å forbli intellektuell og filosofisk, spesielt når man diskuterer sensitive emner. Jeg er helt enig. Vi bør aldri la ildsjeler gjøre ordet muslim til noe skremmende, da det bare fremmer misforståelser. Nøyaktig. Utdanning og åpenhet er avgjørende for å avlive myter og fremme fredelig dialog. Det er viktig å huske at hver kultur har sine kompleksiteter og bør tilnærmes med respekt og nysgjerrighet. Ja, og vi kan lære så mye av hverandre hvis vi velger å engasjere oss gjennomtenkt i stedet for å reagere impulsivt. Det handler om å bygge broer i stedet for murer, oppmuntre til forståelse snarere enn frykt. Absolutt. Ved å fremme diskusjoner som er nyanserte og respektfulle, kan vi skape et mer harmonisk samfunn. Det er et kollektivt ansvar vi alle deler, og hvert lite skritt mot å forstå saker.
Faktisk. La oss forplikte oss til å være ambassadører for fred og kunnskap i samtalene våre. Leksjon 11. Viktig å pakke. Når jeg forbereder en tur, legger jeg alltid vekt på viktigheten av riktig fotdeig. Det er et så viktig poeng. Komfortable sko kan utgjøre hele forskjellen, spesielt hvis du planlegger å gå mye. Absolutt. Og bortsett fra sko, tror jeg bare å ta med en lett ryggsekk er den beste måten å holde seg organisert og mobil. Ja, det holder ting enkelt og lar deg nyte eventyrene dine uten å bli tinget. I tillegg oppmuntrer pakkelys deg til å prioritere det du virkelig trenger i forhold til hva du kanskje tror du vil ha. Nøyaktig. Det handler om å nyte opplevelsen uten byrden av overflødig bagasje. Og en lett ryggsekk gjør det lettere å navigere gjennom overfylte steder eller ujevnt terreng. Definitivt. Det handler om å være praktisk samtidig som du får mest mulig ut av reisen din. La oss sørge for å minne hverandre om disse viktige tingene før vårt neste eventyr. Leksjon 12. Deling av favoritter. Det er alltid en glede å dele lokale favoritter med andre, synes du ikke? Absolutt. Det er noe spesielt med å introdusere folk til de unike smakene og opplevelsene i hjembyen vår. Ja, enten det er mat, musikk eller tradisjoner, deling av disse aspektene bidrar til å skape varige forbindelser. Jeg elsker hvordan det lar oss vise frem kulturen og historien som former samfunnet vårt. Nøyaktig. Når vi deler våre favoritter, inviterer vi andre til å sette pris på rikdommen i bakgrunnen vår. Det er en måte å fremme forståelse og verdsettelse, og bryte ned barrierer mellom ulike kulturer. Og det er ofte de delte opplevelsene som skaper de beste minnene, og bringer folk nærmere hverandre. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er en fantastisk måte å feire mangfold og finne felles grunnlag. La oss gjøre det til et poeng å være vertskap for samlinger der vi kan dele våre lokale favoritter med venner. Leksjon 13. Ideer for helgetur. Ja, det høres ut som en god idé. Hvor hadde du tenkt å dra på helgeturen vår? Jeg vurderte reise til kysten. Stranden er alltid forfriskende og morsom. Det høres perfekt ut. Jeg elsker ideen om å slikke litt sol og nyte havbrisen. Nøyaktig. I tillegg er det så mange aktiviteter vi kan gjøre, som å svømme eller prøve vannsport. Og la oss ikke glemme fersk sjømat. Jeg kan allerede smake de deilige rettene vi kunne nyte. Ja, å prøve lokal mat er definitivt et høydepunkt på enhver tur for meg. Jeg er helt enig. Det gir så mye smak til opplevelsen og gjør den mer minneverdig. Bør vi begynne å planlegge reiseruten vår? Jeg vil sørge for at vi ikke går glipp av noe spennende. Ja, la oss gjøre det. Jeg ser frem til et fantastisk eventyr sammen. Leksjon 14. Ta en pause. Hei, har du noen gang tenkt på å ta en helgetur? Det kan være en fin måte å lade opp. Ja, jeg kunne virkelig trengt en pause. Hverdagen har slitt meg ut i det siste. Jeg skjønner helt. Noen ganger er en endring av natur alt du trenger for å friske opp sinnet ditt. Nøyaktig. Hvor synes du vi bør gå? Jeg er åpen for forslag.
Kanskje vi kunne utforske fjellene, den friske luften og naturen ville være så revitaliserende. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker å være omgitt av natur og nyte den naturskjønne utsikten. I tillegg kan turstier og utendørsaktiviteter virkelig hjelpe oss å slappe av og få kontakt med oss selv igjen. Ja, og vi kan også ta med litt snacks til en piknik, noe som gjør det enda morsommere. Det er en god idé. La oss begynne å planlegge helgeflukten snart. Leksjon 15. Oppnå mål. Har du vurdert noen spesifikke skritt for å nå målene dine for dette året? Absolutt. Jeg planlegger og forfølger et prosjekt som jeg har vært lidenskapelig opptatt av lenge. Det høres spennende ut. Hva slags prosjekt tenker du på? Jeg ønsker å skape et samfunnskunstinitiativ som bringer mennesker sammen gjennom kreativitet. Det er en fantastisk idé. Kunst kan virkelig forene mennesker og fremme en følelse av tilhørighet. Ja, og jeg tror det også kan oppmuntre til selvutfoldelse og samarbeid mellom medlemmer av samfunnet. Det er flott å se at du er så motivert. Har du kartlagt hvordan du skal komme i gang? Jeg har en grå plan i tankene, men jeg er åpen for forslag og innspill fra andre for å gjøre den enda bedre. Det er ånden. Å samarbeide med andre kan gi verdifull innsikt og berike prosjektet. Leksjon 16. Mona Lisa. Dette er kanskje det mest kjente maleriet i verden, Mona Lisa, og det har fengslet publikum i århundrer. Absolutt. Måten den viser hodet og skuldrene til en kvinne, med det gåtefulle smilet, er rett og slett fascinerende. Ja, det er fascinerende hvordan Leonardo da Vinci klarte å fange slike følelser og dybde i uttrykket hennes. Bruken av sfumato gir maleriet sine myke overganger og bidrar til dets mystiske lokke. Det er utrolig hvor mange tolkninger folk har kommet opp med gjennom årene angående hennes identitet og uttrykk. Definitivt. Hver betrakter ser ut til å ta bort noe annerledes, noe som gjør det til et tidløst mesterverk. Og historien bak maleriet, inkludert tyveri og gjenoppretting, bidrar bare til dets intriger. Ja, det er et sant vitnesbyrd om kunstens varige kraft til å inspirere og provosere til ettertanke. Jeg vil gjerne besøke Louvre en dag for å se det personlig og oppleve virkningen på egen hånd. Leksjon 17. Snekkvalg. Bør vi kjøpe litt snacks også? Jeg tror det ville gjøre samlingen vår enda morsommere. Ja, la oss få noen chips og småkaker. De er alltid en hit uansett arrangement. Jeg er enig. Hvilken type chips synes du vi bør velge? Noe klassisk eller litt mer eventyrlig? Jeg elsker klassiske potetgull, spesielt hvis de har en salt smak. De er alltid tilfredsstillende. Det høres perfekt ut. Og for informasjonskapsler, har du en favoritttype i tankene? Sjokoladekaker er min favoritt gjennom tidene. De er en klassisk godbit som alle elsker. Absolutt. De bringer bare tilbake så mange gode minner fra barndommen. Høyre. Og de passer så godt med et kaldt glass melk eller til og med en skje med is. La oss sørge for å få tak i en variasjon for å imøtekomme alle smak. Det blir en morsom overraskelse. Leksjon 18. Frokostvalg. Spiser du frokost etterpå, eller pleier du å hoppe over det?
Ja, jeg har vanligvis frokostblandinger og kaffe, siden det er en rask og enkel måte å starte dagen på. Det høres ut som et solid valg. Jeg elsker hvordan frokostblandinger kan være så allsidig med forskjellige pålegg. Nøyaktig. Noen ganger legger jeg til frukt eller nøtter for å gjøre det mer næringsrikt og mettende. Og perlen med kaffe er perfekt for den morgenbosten av energi, er det ikke? Absolutt. Det hjelper meg å våkne og føle meg klar til å ta fatt på dagen min. Jeg synes frokost er et så viktig måltid. Det setter virkelig tonen for alt som følger. Ja, det er utrolig hvor mye en god frokost kan påvirke humøret og produktiviteten. La oss sørge for å prioritere frokost på travle morgener. Det er verdt investert tid. Leksjon 19. Frisk og slitesterk. Du vet, det er fascinerende hvordan noen dyr beskrives som like friske som en jakrabbit og mer holdbare enn et muldyr. Absolutt. Disse beskrivelsene fremhever de bemerkelsesverdige egenskapene som visse skapninger besitter, noe som gjør dem virkelig unike i dyreriket. Det er interessant å tenke på hvordan disse egenskapene ikke bare er fysiske, men også reflekterer deres oppførsel og tilpasningsevne. Ja, og det overrasker meg ofte hvordan naturen utstyrer disse dyrene til å overleve og trives i miljøene deres. For eksempel er utholdenheten til et muldyr legendarisk. De kan bære tung last over lange avstander uten å bli lett sliten. Nøyaktig. Det er kombinasjonen av deres styrke og motstandskraft som gjør dem til så pålitelige følgesvenner for arbeid og reise. Og la oss ikke glemme jakrabbitens smidighet. De kan spurte vekk fra rovdyr med utrolig fart. Høyre. Det er et perfekt eksempel på hvordan evolusjonen har formet deres evner til å sikre deres overlevelse. Jeg synes det er inspirerende hvordan disse dyrene viser viktigheten av både styrke og smidighet i naturen. Leksjon 20. Finne inspirasjon. Jeg finner inspirasjon i naturen, bøker og til og med hverdagslige gjenstander. Det er skjønnhet rundt oss hvis vi bare bruker et øyeblikk på å legge merke til det. Det er et fantastisk perspektiv. Naturen har en måte å vekke kreativitet og minne oss om de enkle gledene i livet. Nøyaktig. En tur i parken kan føre til nye ideer, spesielt når du observerer fargene, lydene og bevegelsene rundt deg. Jeg er helt enig. Noen ganger kan til og med et enkelt blad eller en blomst fremkalle følelser av undring og kreativitet. Og bøker har også denne utrolige kraften til å transportere oss til forskjellige verdener og tenne fantasien vår. Ja, de kan introdusere oss for nye konsepter og perspektiver som vi kanskje ikke møter i hverdagen. Jeg elsker hvordan hverdagslige gjenstander også kan fortelle historier. Et par utslitte sko kan minne oss om eventyr og reiser. Det er en så vakker tanke. Hver gjenstand bærer på en historie som kan inspirere oss på uventede måter. Faktisk viser det bare at inspirasjon er overalt og venter på at vi skal gjenkjenne den. Leksjon 21. Råd TripAdventure. Det er omtrent 2 timers kjøretur herfra, og jeg synes vi bør leie en bil og ta en biltur ut av den. Det høres ut som en utrolig idé. Et lite eventyr er akkurat det vi trenger for å bryte opp rutinen. Nøyaktig. Selve kjøreturen kan være en del av moroa, spesielt hvis vi tar noen naturskjønne ruter underveis. Jeg elsker den ideen. Å utforske nye landskap kan gjøre reisen like hyggelig som destinasjonen.
Og vi kan gjøre noen stopp for å sjekke ut interessante severdigheter eller ta snacks underveis. Ja. Det er alltid gøy å oppdage skjulte perler under en biltur og skape spontane minner. I tillegg betyr det å ha friheten til en bil at vi kan gå hvor vi vil uten å bli begrenset av tidsplaner. Det er det fine med en biltur. Det lar oss omfavne det uventede og nyte reisen sammen. La oss begynne å planlegge ruten vår og lage en liste over steder vi ønsker å besøke. Leksjon 22. Utforske byen. Jeg tror en uke burde være nok til å utforske byen og dens omgivelser grundig. Det høres perfekt ut. En uke gir oss nok tid til å suge inn den lokale kulturen og se alle de viktigste attraksjonene. Nøyaktig. Vi kan besøke museer, prøve lokal mat og virkelig få en følelse av hva som gjør stedet unikt. Jeg elsker ideen om å fordype oss i kulturen. Det er den beste måten å sette pris på et nytt reisemål. I tillegg kan vi ta oss god tid og ikke forhaste oss gjennom opplevelsene, noe som gir mulighet for spontane eventyr. Ja. Noen ganger kommer de beste øyeblikkene fra uplanlagte aktiviteter og møter med lokalbefolkningen. Og vi kan sette av litt tid til avslapping, kanskje ved en park eller en koselig kafé. Det er viktig. Å balansere leting med nedetid vil hjelpe oss å lade opp og nyte turen enda mer. La oss begynne å utarbeide reiseruten vår med steder du må se og litt fleksibel tid for utforskning. Leksjon 23. Organiske preferanser. Jeg så nettopp et grønt klistremerke på dette produktet. Det er perfekt. Jeg foretrekker økologisk når det er mulig av helsemessige årsaker. Det er et godt valg. Økologisk mat er ofte ferskere og fri for skadelige kjemikalier. Nøyaktig. Jeg føler meg mye bedre når jeg vet at jeg spiser er dyrket uten syntetiske plantevernmidler. Og det handler ikke bare om helse. Støtte til økologisk landbruk hjelper også miljøet. Absolutt. Å velge økologisk kan bidra til bærekraftig praksis og fremme biologisk mangfold. Men hva med kjøtt? Det kan være utfordrende å finne økologiske alternativer av høy kvalitet. Det er sant, men det er noen anerkjente gårder som prioriterer etisk behandling og økologisk praksis. Ja, og det har vært innsatsen å finne disse kildene av hensyn til helsen vår og planeten. Jeg er enig. La oss gjøre et poeng å undersøke og finne lokale bønder som tilbyr økologisk kjøtt og andre produkter. Leksjon 24. Forretningsferdigheter. Å håndtere vanskelige situasjoner kan være utfordrende, men det er en avgjørende ferdighet i virksomheten. Jeg er helt enig. Å lære å navigere i vanskelige samtaler er avgjørende for å bygge sterke relasjoner. Nøyaktig. Det handler om å snu en negativ situasjon til et positivt resultat, som krever dyktighet og empati. Ja, og det er viktig å nærme seg disse situasjonene med en rolig oppførsel og et åpent sinn. Definitivt. Ved å lytte aktivt kan vi ofte finne løsninger som tilfredsstiller alle involverte. Det er en så verdifull tilnærming. Det fremmer et samarbeidsmiljø, oppmuntrer til tillit. Og når vi håndterer utfordringer godt, kan det faktisk styrke kontakten vår med kolleger og kunder. Absolutt. Det viser at vi er i stand til å håndtere motgang og kan stole på i tøffe tider.
La oss gjøre det til et mål å utvikle disse ferdighetene videre og dele strategier med hverandre. Leksjon 25. Utgifter til snacks. Visste du at folk bruker milliarder hvert år på snacks, og halvparten av det går på chips? Det er forbløffende. Det viser virkelig hvor populær chips er som en go-to-snack for så mange mennesker. Absolutt. Deres bekvemmelighet og variasjon gjør dem vanskelig å motstå, tror du ikke? Ja, og smakene som er tilgjengelige er uendelige, og passer til alle slags smakspreferanser. Det er interessant å tenke på hvordan chips har blitt en stift i kostholdet vårt, spesielt under sosiale sammenkomster. Definitivt. De er ofte den foretrukne snacksen for fester, filmkvelder og bilturer. Og likevel, mens de er velsmakende, er det viktig å balansere dem med sunnere alternativer. Jeg er enig. Moderasjon er nøkkelen. Vi kan nyte pommes frites mens vi også inkluderer frukt og grønnsaker i snacksene våre. La oss lage en plan for å utforske sunnere snackalternativer mens vi fortsatt nyter favorittene våre. Leksjon 26. Hold deg aktiv. Hei, har du trent i det siste? Jeg har prøvd å holde meg aktiv selv. Ja, det har jeg. Jeg har løpt om morgenen og gjort litt yoga om kvelden. Det er kjempebra. Løping er en fin måte å øke kardiovaskulær helse og rense tankene dine. Absolutt. Og yoga hjelper meg med fleksibilitet og avslapping, som er en fin balanse. Jeg elsker hvordan begge aktivitetene utfyller hverandre, og gir både fysiske og mentale fordeler. Ja. Det er viktig å finne treningsøkter som ikke bare utfordrer oss, men også holder oss motiverte. Sikkert. Jeg har prøvd å blande med litt styrketrening og sykling også. Det er en smart idé. Å holde ting variert kan forhindre kjedsomhet og hjelpe oss å holde oss engasjerte. La oss oppmuntre hverandre til å opprettholde denne aktive livsstilen sammen. Det kan gjøre det enda morsommere. Leksjon 27. Finne et hotell. Klarte du å finne et hotell med wifi for turen vår? Det er viktig for å holde kontakten. Ja, det gjorde jeg. Jeg fant et flott sted som ikke bare har pålitelig wifi, men som også tilbyr fine fasiliteter. Det er fantastisk. Det er viktig å ha et behagelig sted å slappe av etter en dag med utforsking. Absolutt. I tillegg gjør det kunne sjekke e-post eller planlegge neste dag alt smidigere. Jeg er enig. Det er flott når hoteller dekker reisendes behov, spesielt med teknologi som er så integrert i livene våre. Ja, og jeg elsker at dette hotellet også ligger i nærheten av flere attraksjoner vi ønsker å besøke. Perfekt. Det vil gjøre det enkelt for oss å utforske uten å kaste bort tid på lange pendler. Nøyaktig. Jeg tror vi kommer til å ha en fantastisk tid der, spesielt med alle bekvemmeligheter. La oss fullføre bestillingen snart for å sikre oppholdet vårt. Leksjon 28. Avslappende rom. Jeg er helt enig. Det er så avslappende å ha et dedisert rom for lesing. Ja. Det er ingenting som å krølle seg sammen i en koselig krok med en god bok. Nøyaktig. Den lar deg flykte inn i forskjellige verdener og historier uten distraksjoner. Og å ha et rolig miljø forbedrer opplevelsen,
og gjør den enda morsommere. Jeg elsker hvordan en dedisert leseplass kan inspirere oss til å plukke opp bøker oftere. Absolutt. Det gjør at lesing føles som et spesielt ritual i stedet for bare en annen oppgave. Dessuten er det en perfekt måte å slappe av etter en lang dag, tror du ikke? Definitivt. Lesing kan transportere oss og gi en herlig mental pause. La oss sørge for å skape disse områdene i hjemmene våre, oppmuntre oss til å dykke ned i bøker regelmessig. Leksjon 29. Olympiske drømmer. Visste du at noen gikk til Oregon State University og vant en gullmedalje i de olympiske leker i en veldig ung alder av 21? Det er utrolig. Å oppnå en slik ære i en så ung alder må ha vært en spennende opplevelse for ham. Absolutt. Det er imponerende å tenke på engasjementet og det harde arbeidet som ligger i å nå et så høyt konkurransenivå. Ja, å vinne en gullmedalje handler ikke bare om talent, det handler også om nådeløs trening og mental seighet. Det ble antatt at han ville ha en lys fremtid foran seg, spesielt etter en så betydelig prestasjon. Definitivt. Å være olympisk mester åpner så mange dører, både personlig og profesjonelt. Og presset som følger med å være i søkelyset kan være enormt, men det kan også drive noen til å oppnå enda mer. Nøyaktig. Jeg kan bare forestille meg hvor inspirerende det må være å representere landet ditt på en så prestisjefylt scene. Det er historier som disse som motiverer andre til å forfølge drømmene sine, og viser at alt er mulig med hardt arbeid. Leksjon 30. Retningslinjer for tapte nøkler. Jeg hørte at på dette hotellet tar vi ikke betalt for tapte nøkler. Det er komplementært for gjestene våre, noe som er ganske generøst. Det er en forfriskende politikk. Det viser virkelig at de bryr seg om gjestenes komfort og bekvemmelighet. Nøyaktig. Å miste nøkkel kan være stressende nok uten ekstra press fra ekstra kostnader. Ja, og det er fint å se at bedrifter forstår at feil skjer, og de håndterer det med vennlighet. Det får meg til å føle meg mer avslappet og vite at jeg ikke vil bli straffet for en ærlig feil mens jeg nyter oppholdet. Absolutt. En innbydende atmosfære kan utgjøre hele forskjellen i helhetsopplevelsen. I tillegg reflekterer det godt på hotellets kundeservice, som alltid er en avgjørende faktor for å velge et sted å bo. Ja, god service kan forbedre en tur betraktelig, slik at gjestene føler seg verdsatt og verdsatt. Jeg tror denne typen politikk virkelig skiller dem fra andre hoteller som kanskje ikke er like imøtekommende.